Hallo alle sammen, Epic F-Fire, og vi er tilbake med kamp nummer 6, og det er Paul White mot en Edge og en Christian. Jeg kommer til å spille som en Edge. Edge, det er engelsk, og det betyr faktisk kant. Edge, det er kant, og går rett etter beina til en Big Show. Dette tror jeg blir en kamp der det blir double teaming fra disse her og to. En Big Show tror han er grei å ta begge disse. Det tror jeg ikke noe på. Og så prøver han Christian se. Det er jo heller ikke. Og så, legger han Edge for det. Og så kommer også Hurricane Rana der fra han Christian. Og så holdt på en Edge og Tante. Og igjen så ødelegger jeg en Edge for en Big Show, og så reverse en Edge når en Big Show prøver å gå etter han. Men det er greia, en Big Show var reverse også. Og kan Christian gjøre her? En Big Show greier å ta også Edge! Nydelig fra en Edge. Hopper inn fra siden og tar ut en Paul White. Ser ut som jeg har litt sånn her nå. Double team. Det er nesten som jeg har en... det plager en Big Show deg nå. Og det må gjøre vondt for en Big Show. Og bli plaget sånn som... Power Slam! Også et submission hold. Dette der nå er vel... Er det Colossal Clutch? Nei, det er det vel kanskje ikke. Nei. Og så greier en Big Show å komme seg ut. Neckbreaker. Nydelig. Paul White greier å komme seg ut av den i hvert fall. Ja, der ser vi hva det sier. Men Paul White er jo at han er Edge ser ut til å greie å få full kontroll over Paul White. Christian bommer og slår en Edge ut av ringen. Oi. Og nå får han Paul White kontroll i ringen her nå. Og så, pin! Han greier å komme seg ut. Ikke han får en signature der han Edge, jeg tror det. Men han Paul White greier å komme seg vekk. En turnbuckle spear. Får vi kanskje se en finisher da fra han her? Nei. Det ser ut som, en Edge greier å redde han Christian da. Close line! Big Show ute, også, Edge bommer, men så kommer Christian og tar ut en Paul White. Oi. For double team. Nydelig double team. Der treffer han Edge igjen. Og så går han på toppen. Hva var det som skjedde der? Så ut som det var en glitch som skjedde i spillet. Tømmer over. Vi er fortsatt. Det var en liten glitch i spillet. Jeg vet ikke. Men der skjedde i hvert fall en liten glitch. Men Christian har i hvert fall fått seg en finisher nå. Og så float over DDT. Og så Christian ber han Paul White komme opp. Hva er det Christian Edge gjør her? Spear! Og så er det pin. 1, 2.
Paul White greier å komme seg opp. Det er litt vanskelig å slå en Paul White, vet du. Det er jo en Big Show. Det skal mer enn en spear til. Ah, og så blir han sparket av Paul White. Kom igjen, Edge. Kom igjen, Christian. Take out the Paul... Christian skal til å gjøre noe med Paul White, mens selv om han Edge i stedet for, og han ender opp i et move. Oi, oi, oi. Neckbreaker. Og så, wow, Edge greier å løfte ham. Big Show! Flapjack! Flapjack til en Big Show! Og så... fortsette og... Går rett etter... Big Show sitt sted her nå, da er det over 1. Nei, det er ikke over. Big Show greier igjen å kikke ut. Og nå går det etter beina til en Big Show. Skal vi se da. Ja, fortsette å gå hardt utover en Big Show, og så submission, nei, han kommer seg ut. Og double team, hva de gjør nå da, double DDT! Og han Edge tar opp, Christian kommer, dropkick! Og så en downward spiral, nydelig double team. Så greier en Big Show å komme seg ut der nå. Spear! Spear! Det er over! 1, 2, 3, og Edge og han Christian har vunnet dette her nå. Big Show taper. Det ble en person for mye for en Big Show. En Big Show slo jo en Edge og en Christian... flere ganger alene, men når de kommer sammen, så er det Edge og Christian som vinner. Big Show taper, og vi er tilbake etter dette med the main event. The WWF Championship will be on the line når Billy Gunn defender titelen sin mot Shawn Michaels, The Undertaker og Mankind. Følg med, folkens. Følg med.